Hei og god mandag. I dag så er det litt ting som skjer. Jeg har, fy faen, jeg ser som en, jeg vet ikke hva akkurat nå. Men i dag så skal jeg redigere masse. Jeg skal trene, og jeg skal mest sannsynlig hente bilen min, fordi bilen min ble ødelagt i går, for tiende gang. Det er et eller annet gærent med den som gjør at jeg plutselig ikke får starta bilen, som skjer innimellom, og så plutselig starteren, og så, ikke sant? Så vi tror at det er starteren på bilen, fordi jeg har sånn keyless-bil med en sånn knapp. Jeg bare trykker på når jeg skal starte den, så da tror vi at det er det som skjer, og at vi får fiksa den i dag. Så vi får se. En annen ting jeg har gjort, er å bestille TV på rommet mitt. Den kommer ikke på lager før 10. mai, fordi at Komplett hadde det billigste av den TV-en jeg skulle ha. Så jeg bestilte 32 tommer Philips full HD TV, i hvert fall smart TV. Så altså, ja, det høres jo litt teit ut at jeg skal ha det, men nå har jeg bodd her i 2 år, og jeg vurderte i 2 år, og nå kjøper jeg det. Så den kosta litt over 2000, så det var ikke så gærent. Ja, så den får jeg nok da når den kommer på lager på Komplett. Men jeg har i hvert fall bestilt den og betalt for den, så jeg får den når den kommer på lager. Så må jeg bare kjøpe sånne der veggfester til å henge den på rommet, og så gleder jeg meg ekstremt mye til å TV på rommet. Fy faen, jeg har savnet det etter jeg flyttet ut, for jeg hadde TV på rommet mitt da. Jeg hadde den TV-en på det gamle rommet mitt når jeg bodde hjemme. Så nå, nå tenkte jeg å trene. Jeg har ikke trent siden fredag, så det kommer til å bli tungt. Og ja, altså, det er mandag i dag, og jeg trente sist fredag. Det er ikke så lenge siden, men jeg merket det på kroppen at når jeg har tatt en skikkelig helg, så er det vanskeligere å trene når jeg ikke gjør det hver dag. Men who the fuck cares? Og jeg vet at det er sikkert mange som driter i at jeg trener og filmer det, men jeg vet at det også er veldig mange som setter pris på at jeg filmer det, fordi sånn som meg da, jeg får motivasjon av å se på andre trene, da blir jeg sånn, ok, nå har jeg også lyst til å trene, fordi at jeg får motivasjon av å se at andre er aktive og sånt, og da vet jeg at det er mange av dere også som på en måte får motivasjon av å se meg trene og vite hva jeg trener og sånn og sånn. Altså det er sånn der, det er så smak og behag det der med trening, fordi jeg vet at det er veldig mange som ikke liker å trene, og trust me, jeg likte ikke å trene når jeg, før jeg begynte å trene crossfit, jeg heller, som, altså det har vært sånn av og på siden 10. klasse hvor jeg trente crossfit, og så startet jeg ordentlig igjen for et år siden, så det har vært bare veldig mye av og på før det, men trust me, jeg hadde et motto om at jeg skal ikke trene, men det har hjulpet meg veldig mye med psyken min. Det er vel det som er hovedgreia for hvorfor jeg trener, at jeg får så sykt mye overskudd, jeg føler meg bedre, jeg får mer sånn self-love av å trene, for det hjelper liksom ikke å ta operasjoner og sånt for å føle seg bra, tror ikke jeg da. Jeg tror personlig det har noe med hvordan du føler deg inni kroppen din. Ikke på utsiden, men inni deg selv. Og da er trening ikke noe hemmelighet at det hjelper veldig på psykisk helse. Så det er hovedsakelig derfor jeg gjør det, og jeg liker jo også å se resultater. Det er jo ikke noe hemmelighet heller. Jeg trener jo ikke vekter og sånt for å ikke se resultater. Men nå som jeg har vært i karantene, holdt jeg på å si, nå som det er det koronagreiene, så jeg vet jeg har sagt det her tidligere, men hvis ikke det er noen som har fulgt med på ukesvloggene før det, så bare gjenta jeg. Så sier jeg at jeg driver med Chloe Things sine challenger. Og jeg holdt på med 2 weeks shred challenge nå i 3 uker, fordi at jeg gidder ikke, det er ikke hver dag jeg har lyst til å trene, og da gjør jeg det ikke heller. Jeg gidder ikke å liksom trene hver dag hvis jeg føler at nei, men i dag så orker jeg ikke, i dag så har jeg ikke lyst. Da dropper jeg det. Jeg har bare følt de videoene dag for dag, og så har jeg bare hoppet over en dag eller noe sånt. Men jeg har følt programmet da, så jeg har gjort alle videoene hittil. Nå er jeg på dag 12, som betyr at det bare er i dag, i morgen og i overmorgen igjen, så jeg er ferdig med den challengen her, og så tenker jeg på en annen challenge, bare fordi at det her er en fin måte å føle seg motivert på, og Chloe Ting har også gratis programmer, altså alt er gratis, og du følger videoen hennes, så det her er de videoene jeg skal gjøre i dag. 4 videoer. Do this every day to lose weight. Det er ikke mitt fokus, men det er veldig mye styrke og bra kondisjon der også. Så er det abs in 2 weeks, som er abs, også lower body burn, som er da bein og rumpe og samtidig litt mage. Og så er det get that 11 line abs in 35 days, som også er en annen mageøkt. Kort historie, nei, lang historie kort. Jeg gir faktisk faen om folk ikke liker at jeg trener, da er det bare å hoppe over. Altså, det er ikke verre. Jeg synes at folk burde begynne å ta litt ansvar for hva de klikker seg inn på selv. Om det er tydelig en thumbnail hvor jeg trener i, og du klikker inn og klager på det, så er ikke det mitt problem faktisk. Man må begynne å ta litt ansvar for hva man klikker på, hva man
velger å se på. Om du ikke liker det, så er det veldig rart at du sitter og ser på det. Og så behøver man heller ikke å kommentere stygge ting, fordi man ikke liker den type videoen jeg lagde den dagen. Jeg lager veldig mye variert for alle, føler jeg. Både gutter, jenter, alle aldre. Så jeg, det er veldig vanskelig å tilfredsstille alle i hver jævla video. Dette er ikke meg som har solgt det for at jeg har fått en hatkommentar. Dette er bare sånn allmenn. En prinsippsak da. Du trenger ikke å skrive stygge ting til andre mennesker på nett, eller si stygge ting til ansiktet dem, selv om du ikke er enig med dem, eller selv om du ikke synes det hun driver med er bra for deg, eller gøy. Man burde begynne å tenke litt på hva man skriver, og det er en sak jeg har stått for dritlenge, og det er netthat, og jeg er så imot det, og det har jeg alltid stått for. Jeg vet jeg snakker mye om det, men det er en viktig sak, og det er ikke fordi at jeg sitter og griner på kvelden at noen kaller meg feit eller tynn eller flat. Det er fordi at jeg synes at man burde ha litt folkeskikk. Nei, nå skal jeg bare trene, så let's go! Yeah, coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB, who we running with, yeah, 2-2-3-3, I'm on 10 again, yeah, state your name, bibbing dope on flame, I just switched the lanes, damn he did it again, I just flipped the pain, stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming, I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming, coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Pump up the action. Bitch, I'm active. If he never heard of Ben Dope, he just napping. Jackson's off the rapping. Keep it on my body, bitch, I'm broke if you ask it. Don't gotta sell him, Osealis, flawless, broken whips as long as it is foreign. Heard you wanna, cause the yam's enormous. What's an ass since she isn't gorgeous? Live my life last name of Morgan Freeman. Trying to touch a forest, do not know when knocking on the door is. Came in, I came in, I came in. Did it like the Porsches. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Okay, alright. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10, yeah. Finna jump for this shit, all top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, what you fall through with the nightsticks. Maybe help me spark the ideas. We got nowhere else to go, it's only up from there. I've been on my own, just running through the fields. Saying vivid for the ears, I know that's how they like. Yeah, I fantasize, tell me that it's real. When it's all said and done, I said it how I fit it. Videoer igjen. I let him hit the fear of a passive aggressive. Think we black man with a passion. Steady grip when I shoot to the stars with the four. Niggas like, man, that's what everybody's scared. Nobody's talking, everybody's dead. Everybody's scared. To the window, to the wall. Bitches all in my mind. Shit just gone dead. I hear you talking about giving me the time. I was skipping school to get my sack right. Caught a brick, Bentley from the. Hi and good tirsdag. Jeg greier ikke, altså engelsk. I dag så er det tirsdag. Klokka er nå 12:15. Jeg har vært våken siden 8, som jeg pleier. Jeg har vært på møte med Lisa. Altså, vi skal filme i morgen, hun skal style meg over nett. Jeg har fått pakkene, jeg har hatt de her i 2 uker eller noe. Og så skal vi filme det i morgen, det blir kjempegøy. Hun er jo en svensk youtuber som hovedsakelig driver med mote. Som, altså jeg elsker stilen hennes, hun er så tøff. Og det bare inspirerer meg skikkelig til å kle meg mer kult og annerledes. Men nå så sitter jeg i hvert fall og prøver å laste opp frisørvideoen min for andre gang. For det skjedde noe gærent med den første, så da må jeg gjøre det på nytt. Og så tenkte jeg nå da å trene når jeg har fått gjort det. Nå er det som sagt bare
bare to dager igjen av den økta, og etter det så tenker jeg å prøve meg på en rumpeøkt fra Chloe Ting. Det hadde vært gøy da, å sjekke om jeg så noen forskjell på rumpa mi etter den rumpetreningsplanen. Rumpetreningsplanen. Det hadde vært litt gøy å sjekke om man så noen forskjell. Og jeg synes også det er veldig viktig å tenke at alles kropper er enten så alle perfekte, eller så er ingen det. Og det at jeg er liten rumpe, det er liksom, ja, sånn er jeg. Men jeg synes det er veldig synd at folk har på en måte frekkheten til å drive og kommentere på andres kropper. Jeg skjønner ikke hvordan folk bare tenker at de kan gå inn på en TikTok eller inn på en melding og skrive du er flat, du har liten rumpe, æsj. Det er sånn, det var så flott at jeg ikke hadde tenkt å ligge med deg uansett da. Jeg tenker at det hadde vært gøy å bare teste det ut og se om man så noen resultater med det, for at, herregud, det er en rumpe, jeg kan i hvert fall sitte. Jeg har en rumpe jeg kan drite ut av og sitte på og prompe med. Det er liksom, hva trenger man en rumpe til? Det er ikke så gøy å se på de samme øvelsene hver dag, så det er liksom, det trenger ikke å se at jeg trener i dag, for å si det sånn. Hei dere, nå er det da onsdag. Jeg filmet med Lisa Ankermann i stad. Det var ekstremt hyggelig, og grunnen til at jeg er litt sånn nedtonet nå, er fordi at jeg la ut kjærlighetsvideoen min, så hvis ikke dere har sett den, eller kjærlighetsvideoen min, så hvis ikke dere har sett den, så er det bare å se den. Det var ekstremt vanskelig for meg å legge ut, og jeg hadde hatt den på Mac'en i over en måned før jeg postet den, og det bare kjennes så skummelt, mye på grunn av at når jeg forteller den delen jeg forteller, altså det er ekstremt mye jeg har sensurert på grunn av privatlivet mitt og hans, eller den det gjelder. Jeg har ikke tenkt å sitte her og forklare ting som har skjedd, og så gå inn på detaljer, for jeg har ingen noe med utenom meg og han. Det er ikke ting jeg har retten til å sitte og utlevere om på YouTube. Jeg har ikke tenkt å sitte og forklare hendelsene og tingene som skjedde, hvordan han var med meg, hva som var gærent, sånne ting. Hovedpoenget var jo å få ut følelsene mine og hva jeg følte. Det er skummelt fordi at nå gir jeg på en måte folk en mulighet til å drive og blande seg. Og ikke den blandingen at de er hyggelige og liksom gir meg komplimenter og skryt. Det er ikke det, det er de som skal inn og diskutere på det. Og skal drive og blande seg inn, og det er så sinnssykt vridd opp ned. Hvordan kan et menneske på andre siden av skjermen se den videoen om mine følelser, om kjærlighetssorg, og så begynne å spekulere og kvarulere om hva jeg har gjort feil i det forholdet, og blande seg inn i det, og ta hans side, og det er sånn, hva faen? Du har vel aldri vært der? Har du satt jo alltid som flua på veggen og følte med mens jeg var i det forholdet, eller hva er greia liksom? Jeg vet det er ekstremt idiotisk å henge seg opp i den ene kommentaren, eller de to eller tre kommentarene som har kommet når det er, jeg vet ikke hva, 1000 kommentarer som bare er hyggelig, bare nå etter 3 timer ordene ligger ute. Men det er så skummelt fordi at så fort jeg poster den, jo fortere kan folk bare blande seg inn, og det er sånn folk fungerer. Altså noen mennesker bare fungerer sånn at de tror at de har all rett til å blande seg inn og si hva du vil, mens de egentlig ikke vet alt som har skjedd. Jeg hadde jo aldri sittet her og utlevert hele privatlivet mitt, hengt ut et annet menneske sånn, som egentlig er privat. Og jeg skylder ingen det heller å forklare hva som skjedde i det forholdet. Ja, faen, nå gjør jeg det igjen, nå henger jeg meg opp i de dårlige kommentarene. Og jeg må faktisk bare gi faen i det, fordi disse menneskene vet ikke. Den som vet, det er meg. Det er jeg som vet hva jeg gikk gjennom. Men jeg også sitter her og sipper litt, fordi fy faen for noen kommentarer jeg har fått, altså fy faen i helvete liksom, hva har jeg fortjent for å få, altså ha så fine følgere som dere, altså unnskyld, jeg forstår det ikke, jeg har vært så redd for å poste den, og responsen er jo så jævlig bra, og jeg hadde aldri sett for meg det, setter så pris på de kommentarene jeg har fått, og tusen hjertelig takk, jeg er helt målløs, og jeg vet faktisk ikke hva jeg skal si, fordi det her er faktisk en ting jeg føler skikkelig på, jeg ville bare si tusen hjertelig takk, fordi jeg greier ikke engang. Nå blir det TV på mitt rum. Faen, for et femisett da, gutt. Jeg fikk det av dere. Var det ikke fint med litt plante her? Den er så ekte. Faen, hva? Hvorfor fikk jeg ikke den? Jeg fikk ikke banka den, Elin. Jeg må borre han litt større, han var litt trang. Nå har ikke jeg snakket så mye med dere i dag. Mye på grunn av at det var en veldig dårlig start på dagen. Jeg skal ikke gå inn på hva det var. Så jeg har egentlig ikke vært så veldig i humør til å snakke med noen eller noen ting. Jeg bare startet dagen veldig sent. Og etter det så dro jeg til pappa på jobben hans, så vi fikk hentet TV-en min. Så satt vi opp den, han hjalp meg med det. Tusen takk, pappa, jeg hadde aldri greid alene. Og hva faen er det som har skjedd her?
Så var jeg litt på jobben til pappa og bare snakket litt med han. Det var veldig koselig faktisk. Tenk å si det om faren sin. Men TV-en er den her. Det er full HD LED Smart TV fra Philips i størrelsen 32 tommer. Jeg trengte ikke noe større enn det her, selv om pappa mener at jo større jo bedre. Jeg ventet at jeg skulle ha en 42 tommer, men så ligger jeg bare her i senga og ser på, så jeg trenger jo ikke å bruke 4-5 tusen på en TV, når jeg kan få en veldig bra TV, bare at den er litt mindre. Og den er ikke for liten til meg i det hele tatt. Jeg er vant til å se på en Mac-skjerm i senga mi. Så det her var veldig sånn luksus for meg å investere en TV på rommet. Det er noe jeg ønsket meg i 2 år hvor jeg bodde her. Men jeg har ikke giddig, for jeg tenkte sånn, ja, men det går fint, jeg har PC, jeg greier å ikke bruke de pengene. Men nå så smalte jeg på det. Jeg er så mye hjemme om dagen på grunn av dette koronagreiene. Og da føler jeg at jeg unna meg det. Jeg har jobbet hardt, og da tenkte jeg at en TV, det er en bra belønning til meg. Så det som er så fint med den her, da, er det at når man skrur den på, jeg kan bare skru den på og vise dere, så er det LED-lys bak her. Oh my god! Jeg har jo LED-lys over der også. Så det var veldig, veldig fint. Og så er det Smart TV. Gjør at jeg kan, her har jeg lastet ned liksom YouTube, Sumo, Dplay, Netflix, Viaplay. Altså jeg kan laste ned alle disse strømtjenestene da, på TV-en, som er kjempedigg, for da slipper jeg å ha Apple TV, jeg slipper å ha Playstation min her, jeg kan bare bruke TV-en. Så jeg er kjempefornøyd. Nå bare gleder jeg meg ekstremt til å legge meg i kveld og se på den. Jeg ville bare si 1000 hjertelige millioner takk for alle fine meldinger. Inboxen min er helt stappa, jeg har ikke sjanse til å svare på alt. Kommentarfeltet på videoen er også stappa, jeg har prøvd å svare på så mye som mulig. I går så satt jeg kjempemange timer og svarte på bare kommentarer. Det er faktisk sykt å si, men jeg har ikke kapasitet til å svare på alt. Beklager. Men jeg vil bare at dere skal vite at jeg setter så enormt stor pris på det. Jeg har vært så rørt og varm i hjertet hele siden i går når jeg postet den. Og jeg bare har gått og skjelvet og vært helt sånn, er det her virkelig? Har jeg så fine følgere? Og nei, jeg bare er helt stum, fordi det var, som sagt, en veldig personlig og vond video å legge ut, samtidig som at det var utrolig deilig å få det ut. Jeg føler at dette var en avslutning på det kapittelet i livet mitt, og jeg bare er så takknemlig for alle kommentarene jeg har fått. Så jeg vil bare si takk for det. Nå skal jeg hjem til Rea og spise middag og snakke med de, og så tenker jeg vi egentlig bare ses i morgen, eller senere i dag, for jeg er utslitt. Å, velkommen inn til mitt sovrum. Nei, titt! En TV. Men herregud, se på det LED-lyset der. Om jeg skal kose meg med Grey's Anatomy her i kveld, fy faen, jeg gleder meg til å legge meg nå. Og jeg elsker rommet mitt om dagen. Det er altså så avslappende og deilig og fint. Altså, jeg er ikke redd opp her, sorry for det, men ja, ja. Jeg bare er så forelsket i soverommet mitt. Jeg har også en sinnssykt fin vegg. Jeg har klistret på bilder fra alle mine favorittpersoner. Og nei, fy faen. Hei, god fredag. I dag er det frigjøringsdagen. Så gratulerer med dagen til alle sammen. Nå hadde jeg tenkt å trene, gjøre siste økta av 2 weeks red challenge, som har tatt nesten 4 weeks. I dag så startet jeg dagen veldig bra. Jeg våkna opp, så på God Morgen Norge, fordi jeg har TV i senga. Så jeg så på litt God Morgen Norge, mens jeg drakk kaffe i senga. Har egentlig bare brukt hele morgenen hittil til å bare ligge i senga og jobbe, mens jeg ser på TV, som har vært veldig deilig, for i dag så er det helg, og veldig deilig å starte helgen på riktig vis. Nå tenkte jeg at jeg bare skulle trene, og så får jeg bare speede dere opp. Starte dagen bra, eller starte dagen klokka 1, men jeg har vært våken siden klokka 9. We'll be right back.
since I'm on. Since I'm.